Nå får du goodies med Telenor Young. Goodies er noe ekstra, bare for deg mellom 18 og 28 år. Jo mer data du har i abonnementet, desto flere goodies får du. Uten å betale noe ekstra. Det finnes mange forskjellige goodies, og du velger selv hvilke du vil ha i ditt abonnement. Først velger du hvor mye data du vil ha, og bestiller ditt Young Goodie-abonnement. Dette gjelder også om du har et Young-abonnement fra før. Etter at du har bestilt abonnementet, velger du goodies. I mitt Telenor-appen. Hver goodie varer i 12 måneder. Deretter kan du enten beholde de du har, eller velge nye, hvis du vil. Vil du ha flere goodies før det har gått 12 måneder, bytter du bare til et abonnement med mer data. Det gjør du enkelt inne i appen. Og du får selvfølgelig de faste fordelene som Music Freedom, Swap Plus og Nettslett. Young Goodies. Du velger.